Hei på deg! Og hjertelig velkommen til vårens pedagogiske bruk av IKT-emne, eller IKT-pedmuk, som det begrepet vi bruker. Jeg heter Stine Brynnelsen, og jeg fagansvarlig for emnet dette semesteret. Og med meg har jeg... Magnus Nord, som fagansvarlig for IKT for lærere, 30 studiepoeng, som IKT-pedmuk en del av. Men vi jo ikke alene. Her ser dere en oversikt over de andre faglærerne som med, og veilederne. Jeg har jo kort presentert meg selv, og så har vi med Sonja Nygård-Joki, som også faglærer. Og så har vi med oss Eva Brattvoll, som faglærer. Vi har Ole Andreas Wang, som teknisk veileder. Og så har vi Anette Brattvoll, som pedagogisk veileder, som dere møter i veiledningstjenesten vår. Det viktig å presisere at IKT-pedmuk ikke IKT-muk. Mange av dere kommer nå rett fra IKT-muk, og der var veldig mye fleksibelt. Det det også i IKT-pedmuk, men her finnes det en del ting som må gjøres til visse datoer. For eksempel første eksamen allerede i uke 10. Men også dette studiet 100% på nett. Det i stor grad fleksibelt og nettbasert. Det vil si at du aldri må komme til Halden og Høgskolen i Østfold, verken for å studere eller å ta eksamen. Som du ser her har tidligere kull vært veldig fornøyd med dette studiet, og vi skal gjøre alt vi kan for at også du blir like fornøyd med dette studiet. Men det forutsetter at også du deltar og studerer jevnt gjennom dette semesteret. Som du ser her så har tidligere kull vurdert innholdet i IKT-pedmuk som veldig relevant i forhold til den undervisningspraksisen som de i eller som de snart skal ut i. Dette bildet møter du flere ganger i løpet av denne MOOC-en, og den på en måte et bilde av det tradisjonelle klasserommet. Vi vil på en måte bruke det til å presisere at undervisningsmetoden her skiller seg fra det tradisjonelle klasserommet og har sin egen art i forhold til å være nettbasert undervisning. Vi anbefaler deg på det varmeste at du går gjennom forkurset, der vi gir deg mange tips til hvordan det å være nettstudent. I tillegg til å sette seg godt inn i hvordan det å være nettstudent, så ønsker vi også å legge til rette for samarbeid. Alle innleveringer individuelle, men vi oppfordrer dere sterkt til å jobbe sammen om pensum, og det å prøve å skaffe seg en kollokvievenn eller to noe vi ønsker. Vi legger også til rette for samarbeid underveis i emnet. Et spørsmål vi ofte får hvor mye tid må jeg legge ned i dette studiet? Veldig mange har jo jobb ved siden av. Og jeg må si at vi faktisk ikke tar hensyn til det, hvordan hverdagen din ellers ser ut. I emneplanen så står det at det kreves 20 timer per uke for å studere dette emnet. Men i realiteten så avhenger det av forkunnskapene du har innenfor dette feltet. Her kan du se hva studentene på forrige kull svarte når vi spurte de etter studiet var ferdig, hvor mange timer per uke de hadde brukt. Og vi ser at det fra 4 til 7 timer som de fleste studentene har brukt. Vi synes kanskje det litt lite, men det for å gi deg en sånn ballpark figure i forhold til hvor mye tid du må sette av per uke. Og det veldig lurt å prøve å strukturere opp uka si og planlegge når de har tenkt å studere. Sette opp en par timer på kveldstid, eller på dagtid, eller i helgene lurt å gjøre allerede nå. Nå som du nettstudent, så det jo litt annerledes det at du ikke har læreren din rett tilgjengelig i foredragssalen eller i klasserommet. Og for deg som har tatt IKT-MOOC, så kan vi da fortelle at vi fortsetter å hjelpe og støtte på samme måte og legge til rette for at du får hjelp digitalt, sånn som i forrige emne. Så når du lurer på noe, hvordan skal du da stille de ulike spørsmålene? Diskusjonsforumet i Canvas på en måte hjertet av der du kan få hjelp og få tilbakemeldinger. Vi har laget et diskusjonsforum knyttet til hver modul, og hvis du har et faglig spørsmål, så det først og fremst der du skal stille spørsmålet. Det handler om at vi som faglærere innom der daglig og sjekker og holder oss oppdatert på det folk lurer på. Og det handler også om at hvis noen har stilt et spørsmål som du kanskje også lurer på, så kan du få lettere oversikt over spørsmålene og svaret knyttet til faglige ting i de ulike modulene.
dine. Så har du et faglig spørsmål, så er det aller, aller første du kan gjøre å legge det ut i diskusjonsforumet i Canvas. I tillegg til å ha diskusjonsforum knyttet til hver modul, så har vi også et diskusjonsforum som heter generelle spørsmål, der du kan legge ut mer generelle spørsmål du måtte ha. For å få mest mulig tilgang både til fagstoffet og til diskusjonsforuma og hjelp og støtte, så anbefaler vi at du bruker og, eller laster ned Canvas-appen på telefonen din. Her kan du få varslinger akkurat som i sosiale medier, og du kan få lett tilgang til det som blir tilgjengeliggjort av kunngjøringer eller i diskusjoner eller da annet fagstoff. En annen måte å veilede på som vi er veldig glad for å kunne tilby, det er personlig videoveiledning. Så som du ser i tabellen her, så er det tilgang til å få videoveiledning på Whereby alle dager i uka bortsett fra lørdag, og vi har både på dagtid og på kveldstid, og det er 25 timer totalt. Det her er en tjeneste som vi absolutt anbefaler deg å bruke. På videoveiledningen så møter du på dagtid Ole Andreas Wang og på kveldstid Anette Brattvoll. Og begge de to her er kjempedyktige, kjempehyggelige og erfarne veiledere. Så ikke nøl med å ta kontakt. Vi vet at mange synes at det kanskje kan være litt skummelt å stille opp på et videomøte med noen man ikke kjenner. Men vi vet av erfaring at det her er en kjempegod måte å få hjelp til ting som du lurer på der og da. Både tekniske, særlig på dagtid, men også da pedagogiske og da særlig på kveldstid. Vi har hørt fra flere studenter som har sagt «Åh, jeg skulle ønske at jeg gjorde det her i vinterferien, og ikke satt og ventet og ventet og ventet på det, med det spørsmålet her til det nesten var for sent». Så her anbefaler vi at du tester ut videoveiledningen vår så fort du har et spørsmål. For å få tilgang til videoveiledningen så skriver du da inn nettadressen du ser under i nettleseren. Og NB, pass på å bruke Chrome eller Firefox, det er der Whereby funker best. Skriver inn nettadressa, sier at du tillater lyd og bilde, og så kan det hende, hvis det er fullt i veiledningsrommet, at du må bruke en såkalt knock-knock-funksjon, altså du banker på døra, og så må du vente, og så slipper veilederne deg inn så fort det er ledig. Vi har også, som veldig mange av dere allerede er klar over, en egen Facebook-gruppe. Og den Facebook-gruppa, den bruker vi først og fremst egentlig til at dere kan hjelpe hverandre, eller hvis det er ting som ikke er faglige, altså hvis det er andre typer spørsmål som ikke passer inn i Canvas, så kan vi også hjelpe dere der. Men altså Facebook-gruppa, den tenker vi først og fremst er et sted der vi kan publisere litt viktig informasjon, vi dobbeltkjører noen ganger kunngjøringer, og også et sted der dere kan få kontakt med hverandre og hjelpe hverandre. Så altså, kort oppsummert. Du bruker i hovedsak Canvas, du bruker videoveiledning, og du kan også bruke Facebook, men til litt ulike funksjoner. I tillegg så er det jo sånn at vi har veldig mange studenter, og vi ønsker ikke at dere sender personlige meldinger til oss eller til veilederne i Canvas og Facebook, eller på e-post. Det blir for mye for oss å administrere rett og slett. Så prøv først å se om spørsmålet er besvart, enten på Facebook eller i Canvas, eller ring videoveiledningen. Og hvis du har noe som du tenker er privat, eller noe du ønsker at du vil sende direkte til oss, så har vi en egen e-postadresse til det, altså mook@hjof.no, som vi også sjekker jevnlig. I dette studiet prøver vi å leve opp til motto «Practice what you preach». Det vil si at det vi lærer bort til dere, det prøver vi å gjennomføre også i praksis. Her er det en kommentar som kom fra en student som heter Jon Terje, og han sa «Nå har jeg gått ut i modul 6, og jeg jobber til 20 år som lærer. Dette studiet som med mange års erfaring har gitt meg mange gode refleksjoner. Jeg har ikke angret en sekund på at jeg meldte meg på. Tipp, topp, tommel opp». Og litt senere så kommer også Martine inn, som er lærerstudent, og hun sier «Må bare slenge meg på her. Har lite erfaring som lærer utover et par år underveis i studiet. Men etter å ha studert de siste 5 årene for å bli lærer, er dette det første stedet hvor jeg blir utfordret på å faktisk bruke og reflektere over gode pedagogiske prinsipper, og hvor jeg opplever at det brukes på meg gjennom innlæring av pensum. Det er forfriskende å få gode modeller på hvordan det kan gjøres i klasserommene. Takk.» Og vi har selvfølgelig innhentet tillatelse fra disse studentene for å kunne publisere dette her, for vi tar dette med GDPR, opphavsrett og personvern veldig seriøst i dette studiet. Så når jeg spurte Jon Terje, så sa han, «Jepp!» Og når jeg spurte Martine, så svarte hun, «Hei, det er selvfølgelig helt greit. Takk for at du spurte.
Fortsatt så utrolig fornøyd over å ha fått helt konkrete verktøy og pedagogisk input som har gitt meg mer kompetanse og autoritet som, snart, lærer. Det bare skikkelig bra. Dere skal være stolte av at dere har klart å faktisk bruke alle de gode pedagogiske ideene. Hittil har jeg trodd at det bare har vært gode ideer siden de ikke har blitt brukt på meg i andre fag i lærerstudiet. Takket være dette opplegget har jeg fått troa på at det faktisk går an å bruke det godt. Takk igjen, og lykke til med videre undervisning. PS. Det skal sies at dette i tillegg kommer fra ei som aldri har vært teknisk anlagt eller interessert. Så jeg starta på dette studiet med en klump i halsen. Men man kan til oversiktlig og brukervennlig studie skal man lete lenge etter. Takk. Og vi sier også takk til den tilbakemeldingen. For deg som har tatt IKT-MOOC, så vil du kjenne igjen det at pensum i dette emnet består av både tekst, og det er artikler, det er video, det er oppgaver, og vi har quizzer. Så det er et reelt sammensatt tekstemne du skal inn i nå. Her ser du da eksempel på hvordan en side i emnet vårt kan se ut. Og som du ser så er det bygd opp av både verbaltekst, og det er video, og det er quizzer. Modulene starter gjerne med å fortelle deg hva modulen handler om, og hva som er læringsmål, og så er det lagt opp til at du skal kunne jobbe deg trinn for trinn gjennom på en ganske selvinstruerende måte. Så vet vi jo det fra forskning at det å lese en digitalt sammensatt tekst, det kan være litt annerledes enn å lese en analog papirtekst som gir deg leseretning. Og for å orientere seg da i det studiet her, så foretrekker i hvert fall jeg å gå på forsiden og trykke på moduler, sånn at du får den oversikten som du ser på bildet her. Her ser du at du kan kollapse, og du kan utheve modulene, og du kan få en god oversikt over de ulike sidene og det ulike innholdet som er i hver modul. Så hvis du skulle gå deg vill i sider, så er det lurt å klikke på moduler og få den gode oversikten igjen. I dette studiet er vi tilhengere av universell utforming. Øverst til venstre har du ofte en play-knapp som du kan trykke på for å få teksten opplest. Vi har også valgt å tilgjengeliggjøre pensum til dere på flere forskjellige måter. I tillegg til å kunne lese pensum i Canvas, så kan du gå ut og få pensum som en podcast. Det samme pensumet kan du få som en MP3-fil som du laster ned. Du kan få dette her som en e-bok på en iPad med filmene, og du kan få det som en PDF, men da får du dessverre ikke med deg filmene, som er en sentral del av dette studiet. Dette gjør vi, for vi vet at folk ønsker å studere på litt forskjellige måter. På alle sidene i Canvas finner du også denne knappen som heter «Engasjerende leser» oppe til høyre på Canvas-siden. Hvis du trykker på den, så kan du få en datamaskinstemme til å lese opp teksten på siden for deg, også på denne måten. I dette studiet så har vi en del tidsfrister for innleveringer. Noen er frivillige, noen er absolutte. For å få oversikt over dette her, så finner du nederst på hovedsiden vår, så finner du semesterplanen. Når du går inn på den, så har du forskjellige farvekoder som viser hva som er obligatorisk og hva som er anbefalt studieprogresjon. Gå gjennom den og stift godt bekjentskap med den, og vår anbefaling er prøv å ligge litt i forkant, i stedet for å hele tiden strebe deg med å ta igjen, med å komme opp til den uka eller det tema vi underviser denne uka. Vi pleier å si at vi har tre nivåer av vurdering i denne MOOC-en. Den første nivået, det er multiple choice. Vi har underveis i hver enkelt modul, så har vi cirka 5 og 5 spørsmål underveis i modulen. Disse spørsmålene er beregnet for deg, for at du skal kunne få kartlagt om du har fått med det viktige fra pensum. Disse underveistestene, de er altså ikke obligatoriske. I slutten av hver modul, så får du en test som vi trekker ut spørsmål, 20 stykker, fra de spørsmålene du allerede har hatt i denne modulen. Og det er sånn at på denne sluttesten, som vi kaller modulprøve, så må du ha 80% riktig, og du må gjennomføre det på maksimalt 20 minutter. Du kan få ta testen så mange ganger du vil, og det beste resultatet blir stående.
Studenter på tidligere kull har sagt at disse underveistestene som du ser til venstre er veldig nyttige for å kartlegge hvordan man ligger an i forhold til hvor mye kunnskap man har bygget opp. Og sluttestene synes også tidligere studenter er veldig greit for å oppsummere kunnskapen man har ervervet seg i løpet av modulen. Vi kan måtte si at testene underveis de er formative, for de fungerer sånn at svarer du feil, så får du ikke vite hva som er det riktige, men du får alltid vite hvorfor det svaret du har svart er feil med en begrunnelse. Når det kommer til sluttesten, så er det en mer summativ. Der får du ingen tilbakemelding annet enn antall rett når du er ferdig med testen. Det andre nivået av vurdering i dette studiet vil du også kjenne igjen fra IKT MOOC. Vi har nemlig ulike oppgaver som du må løse underveis i modulene, og som da blir vurdert som bestått, ikke bestått. Noen eksempler på denne type oppgaver er at i modul 2, digital studieteknikk, så har vi en egen vurderingsoppgave, og i modul 4 og 6 så har vi peer review eller medstudentvurderingsoppgaver. De medstudentvurderingsoppgavene er da ofte todelt, sånn at du skal levere inn et arbeid selv den ene uka, og så skal du gi en medstudent tilbakemelding den andre uka. Det tredje og siste nivået for vurdering, det er de to eksamensoppgavene som du vil få gradert karakter fra A til F på. Først ut er sammensatte tekstereksamen som du skal levere den 8. mars. Den andre, det er eksamen i Flip Classroom som skal leveres den 28. mai. Begge disse eksamene er utformet som at du skal lage et produkt, og så skal du lage en refleksjonsvideo på inntil 10 minutter, der du reflekterer over spørsmål vi stiller deg, og vi anbefaler deg sterkt å titte på vurderingskriteriene til disse oppgavene. Disse eksamensoppgavene de ligger ute allerede nå, så du kan allerede begynne å jobbe med dem, og vi anbefaler spesielt å starte med sammensatte tekster. Og jeg vil presisere at i disse refleksjonsfilmene er vi ute etter refleksjon. Vi er også ute etter hva du tenker om ting. Vi er ikke så mye ute etter å få vite hva du har gjort, for det finner vi ut med å titte på produktet du har laget. Så det er din refleksjon vi er ute etter på disse refleksjonsfilmene, som maksimalt får lov til å være 10 minutter. For å repetere noen viktige datoer og det Magnus sa om at eksamensoppgavene allerede ligger ute i Canvas og du kan begynne å jobbe med, så er det da sånn at eksamensmappe 2, sammensatte tekster, den skal leveres på mandag, og det er den eneste mandagen i hele emnet du skal levere nå, mandag 8. mars klokka 2. Mens eksamensmappe 3, Flipped Classroom, skal leveres fredag 28. mai klokka 2, og eksamensmappe 1, altså resten av oppgavene, skal leveres samtidig. Den endelige sensuren for eksamensmappene, den faller da den 18. juni. På hjemmesiden så finner du i tillegg til semesterplanen en fin emneoversikt der du ser datoene som får anbefalt progresjon, og der du også kan få en god oversikt. Noen av disse datoene vil vi endre, altså når datoen har gått forbi for den anbefalte progresjonen, så setter vi den alltid til den endelige innleveringsfristen 28. mai. Men her er det også en fin måte å få oversikt. Vi ønsker jo å støtte deg i arbeidet ditt med eksamensoppgavene. Og i den første eksamensoppgaven, sammensatte tekster, så finnes det mange måter å få hjelp og veiledning. Du kan da for eksempel stille spørsmål i Canvas, du kan ringe til personlig videoveiledning, du kan bruke Facebook-gruppa eller eventuelle egne kollokviegrupper. Men i tillegg så ønsker vi å tilby noen frivillige veiledningsmøter. Vi har satt opp noen datoer her, og der vi inviterer dere inn. Man trenger ikke å melde seg på forhånd, det er bare å klikke seg inn. Du kan bli med én gang, da du kan ikke bli med alle fire møtene. Men her ser vi for oss at vi har en felles oppstart, at vi har deler dere inn i breakout rooms så dere kan diskutere oppgaven med hverandre, og at vi har en felles avslutning. Desto mer du har tenkt på eksamensoppgaven din, desto lettere er det jo både å dele det du har tenkt og få veiledning på det. Så det oppfordrer vi dere til å bruke.
Når det gjelder Flipped Classroom, så legger vi også til rette for samarbeid på en litt annen måte enn med sammensatte tekster, men her ønsker vi å legge til rette for at dere kan finne hverandre i samarbeidsgrupper, sånn at dere kan diskutere og begynne å jobbe med deres egen eksamensoppgave. For det er viktig. Uansett så skal du levere en individuell eksamensoppgave. I Flipped Classroom-modulen så kommer vi også til å be deg om å bli med på et forskningsprosjekt. Vi har nemlig en doktorgradsstipendiat som heter Amar Singh, som forsker på det her med MOOC og undervisning i nettbaserte omgivelser. I modulen så vil du finne god informasjon både om hva det innebærer å bli med, at det er helt frivillig, men i utgangspunktet så handler det om at Amar ønsker å gjøre videoopptak av de eventuelle samarbeidsmøtene som dere har i modul 8. Så les mer om det inne på selve modulen. Du mente selvfølgelig modul 7, Stine. For å få tilgang til pensummet i IKT PedMOOC så må du godkjenne studieplanen din på Studentweb, og så vil du få tilgang til alt pensum som du finner i Canvas, vår læringsplattform. Det er altså ingen bøker du trenger å kjøpe i dette studiet. Alt pensum vil du finne inne i Canvas. For å få tilgang så går du til hioff.instructure.com og logger deg på med ditt feide brukernavn og passord. Hvis du er student på andre studier på Høgskolen i Østfold, vil du også finne de emnene der. Du kan også gå inn på hioffinstructure.com/courses/4311, som er kurskoden vår. Og til slutt så vil jeg komme med nok en oppfordring om å gå inn i forkurset og se denne videoen der vi gir deg tips til hvordan å studere på nett. Du kan også gå på den adressen som ligger på skjermen her, og da får du 10 flotte tips i forhold til hvordan du bør strukturere og organisere hverdagen din, og hvordan du praktisk skal studere i dette MOOC-studiet. Vi oppfordrer deg til å ta i bruk de veiledningsmulighetene som faktisk finnes i dette studiet, for det er ingenting som er så frustrerende som å sitte hjemme og ikke skjønne hva du skal gjøre når du er alene. Så benytt deg av de mange veiledningsmulighetene som er tilgjengelig i dette studiet. You are not alone, med andre ord, som nettstudent. Så med det ønsker vi lykke til. Vi gleder oss veldig og håper du får et utbytterikt og kanskje også litt hjerneutfordrende semester.